Ja, flott. Vi må gjøre litt. Halleluja. Og det er friske toner vi hører her i dag. Og det retter mitt blikk mot det himmelske. Vi skal synge Moses og Lammets sang. Og vi er på vei. Vi er på en vandring. Livet er en vandringsdag. Og vi er på vei. Vi vandrer med Jesus i mørk og lys under vekslende tider og kår. Og i dag skal vi ta et blikk inn i fremtiden. Vi skal være inne ut, men vi skal også ha blikket festet mot målet. Vi er på vei mot det himmelske mål som er himmelen. Jeg har et tema i dag som er både spennende og alvorlig. Vi må ha noe livets vann for ikke vi kommer som kvinnen til brønnen, vet du. Så vi går tak i vannet. Gi meg dette vann, sa kvinnen. Det er livets vann. Temaet mitt i dag er de seirene. De som fyller denne løpet, og som bevarer troen og når frem til endemålet, som er sjelens frelse. Og det er et annet tema som kommer. Det heter latt tilbake. Noen som begynte på veien, på vandringen, som hadde de første intensjoner å nå området. Men de nådde ikke frem. Vi skal gå inn i Ruths bok. Ruths bok, den fantastiske historiebok om Ruth. Men den er en profetisk bok. Den taler frem i tid. Den taler om det som skal komme. Og der er det tre kvinner. Damene skal være i fokus i formiddag. Tre forbilder vi skal trekke ut av disse tre kvinner som vi nå skal forsøke å gå inn på og se hvem representerer de. De er nemlig forbilder, de er retningsvisere på det som vi skal oppleve i livet. Den ene kvinnen heter Naomi. Den andre heter Ruth. Og den tredje heter Orpa. De representerer forskjellige ting. Naomi, hun er forbilde på Israel, på folk som er på vandring, vandrer ut, men de kommer hjem. Halleluja, Naomi venter tilbake etter turen. Så er det Ruth. Hun er et levende bilde på den levende kristen. Hun er et bilde på bruden. På Boas brud ble hun. Men vi er på vei til det vår himmelske Boas. Vi, Ruth, er et bilde på den levende kristen som er på vei, som har brudelengsel. Så skal hjem møte sin brud kommer inn. De gav opp. De satt de andre to på Israel og skal ta sin beslutning. Men hun våger ikke å gå inn i det lovede vidunderlige land. Og vi skal gå inn og se i Ruths bok, det første kapitlet. Og fra vers 6 skal vi lese om hva som skjer. Her finner vi en familie. Naomi, Elimelek og de to sønnene. De bor der i Israels land. De har et fantastisk land. Men så kommer hungersnøden som driver dem ut.
Det er ikke noe å leve av. Og de tar veien øst mot Moabs land. Der finner de en mulighet til å eksistere og leve. Og de blir der i ca. 10 år. Men det skjer tragedier i den familien. Elimelek, mann til Naomi, dør etter kort tid. Og begge sønnene som er gift med moabittiske kvinner, de dør. Så er Naomi tilbake, ribbet for mannen, og sønner sitter med to svigerdøtre i et fremmed land. Da våkner hjemlengselen i Naomis hjerte. Det våkner Israel på vei tilbake. Det er et linje jeg skal inn på. Følg med. Naomi er bildet på Israel som lengter hjem til det himmelske og det underbare, og hjem til Israels land. Og hun sier, de står nå på grensen der sammen, disse tre kvinner. Og da står der i det 6. verset, da brøt hun opp med sine sønnekoner og vendte tilbake fra Moabs land, for hun hadde hørt i Moabs land at Herren hadde sett i sitt folk og gitt dem brød. Hun dro bort fra det stedet hvor hun hadde bodd, og begge svigerdøtrene var med henne. Mens hun nå gikk frem etter veien for å vende tilbake til Judaland, sa Naomi til sine to sønnekoner, vend nå om og gå hjem igjen. Vær til sin mors hus. Måtte Herren vise godhet mot dere, som dere har gjort mot de døde og mot meg. Her stopper vi. Vi skal følge Naomi nå. Og Naomi, som jeg sa, hun er et bilde på Israel. Det vandrende Israels folket som begynte med Abraham, Jakob, i Jakobs tid. Da kom hungersnøden inn i Israels land. Og vi vet at Josef ble sendt som fange foran til Egyptens land. Og Jakob, han må ta valget. Han må velge. Han må ut av Israel. Han reiser til datidens Moab. Han må reise til Egyptens land. Der blir Josef den store mann, som vi vet. Og han sender kongevognene opp mot til Jakob og henter hele flokken på 75 personer og reiser til Gosen og blir der i mange, mange år. De første år er bra og levelig. Men når Josef er død, og de ikke lenger kjenner det som han gjorde, da blir Israel trellefolket i det fremmede landet. De er i Moab, like som Naomi, og de lengter tilbake til det lovede land som Abraham fikk løft om. Og vi vet at Moses førte dem ut, og Josva førte dem inn i det lovede land. Og Naomi kommer hjem til det himmelherlige Israels Kanas land. Vi må se hva sier profetene om folket Israel. Vi har en profet som heter Jesaja. Hvis du slår opp i det 60. kapittel og vers 8, da sier han der. Han ser inn i den profetiske verden. Han skuer opp mot himmelen og ser. Det kommer noe flyvende inn over himmelen der som Jesaja står. Og han sier i vers 8. Hvem er disse som kommer flyvende på sine skyer, som duer på sine dueslag? Hvem er det? Nå er vi på vei tilbake fra Moab. Israel, de har vært i mange fangenskap. De var i Babel i 70 år.
vente tilbake. Men når Jesus sitter på fjellet Oljeberget og ser utover Jerusalem, så ser han i år 70 denne tragedien som dette folket får oppleve. Og de sendes ut, spredes over hele verden. I 1900 år er disse ute, spredt i hele verden. Se deg omkring i verden i dag. Hva skjedde fra Sovjet-tiden og den ettertiden der? Hva skjer dette som står her? Der kommer Jumbojet, lastet 1 million bare inn fra Sovjet og Øst-Europa. De stormer inn tilbake til Israels land. Og de er på vei hjem. De er på vei til det lovede land. Det var det som skjedde i 1948, da FN godkjente Israel som et underbart frigjort nasjon. Og de vender hjem, og det er så underbart å lese om Jesus sier når han sitter der på Oljeberget en dag, og han leser og forteller hva som vil skje. Fra Lukas til 21. kapittel skal vi lese fra det 29. vers. Og han sier en lignelse til dem. Se fikentreet og alle trær, alle nasjonene. Så snart det springer ut, og det ser det, da vet dere selv med dere selv at sommeren er nær. Slik skal også når dere ser disse ting skje, vite at Guds rike er nær. Sannelig, sier jeg dere, denne slekt som opplever dette, skal slett ikke forgå før det er skjedd alt sammen. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal slett ikke forgå. Hva er skjedd? I dag strømmer det inn fra hele verden. Bare i Amerika det er 5 millioner jøder ennå som skal hjem. Så Naomi er på reise hjem til sitt vidunderlige og herlige land. Vi skal gå over på Ruth og se hva Ruth gjør. Hun står der sammen med sin svigermor. Hun har fått valget. Vil du bli med inn i det lovede land, eller vil du vende tilbake? Ruth er helt sikker i sin sak. Vi må lese hva Ruth sier når hun står der på grensen mellom Moab og Israel sammen med Naomi. I det første kapitlet med Ruth fremdeles. Og Ruth, hun sier fra det 16. vers. Men Ruth sa, prøv ikke å overtale meg til å forlate deg og vende tilbake. For dit du går, vil jeg gå. Hvor du blir, der vil jeg bli. Ditt folk er mitt folk. Din Gud er min Gud. Hvor du dør, vil jeg dø. Der vil jeg begraves. Måtte Herren la det gå med ille både nå og senere, om noe annet enn døden skulle skille meg fra deg. Da Naomi så at hun var fast i sitt forsett om å gå med henne, holdt hun opp med å tale til henne om det. Og så gikk de begge til de kom til Betlehem. I Betlehem ble det fest. Naomi kommer hjem. Ruth er med. Ruth, hun har en åpenbaring, tror jeg, der hun står på grensen. Hun ser sin fremtid. Jeg tror hun aner en Boas som venter. Brudgommen som venter der i landet. Og så går de hjem. Men hverdagen kommer
Rutt meg ut på åkeren og plukke aks. Og da kommer Boas, husbonden, ut på jordene der. Og han sier, hvem er hun? Jeg har ikke sett henne før. Og det er Rutt, Boavitten. Hun er i familie med Naomi. Han er jo slektingen din. Hun er slektingen din. Og Boas, han blir interessert i den unge kvinnen. Og det ender med at hun ble hans brud. Hun blir en stor kvinne i Israels land. Hun føder frem kongeslekten Israel. David, den fantastiske konge, hun var oldemor til David. Hun skapte noe underbart. Hun vendte tilbake til dette fantastiske land, og dette var spennende. Men vet du hva? Du og jeg, vi er Rutt. Vi er Rutt. Der er i 1951 forlot jeg Moab, dette syndens og djevelens land. Jeg ble frelst. Det var en gammel predikantsverk som talte om endetiden, om brudgommen, om Jesus som kommer igjen. Og jeg er 17 år og er ufrelst. Jeg tør ikke gå hjem den kvelden, men jeg gir mitt liv til Gud. Og jeg har levd med ham i disse 66 år. Halleluja! Jeg fikk møte, et underbart møte med den himmelske Boas. Jeg er på vei ifra dette jordenære Moabs land. Vi skal ikke være her bestandig. Vi er på vei. Og jeg startet reisen. Og du har startet. Og jeg håper du er blant Ruts underbare besluttede i formiddag. At du har besluttet. Ja, vi møter min Boas. Boas, Jesus, brudgommen, kommer igjen. Det står i Matteus 25, 6. Midt på natten løder et rop. Se, brudgommen kommer. Boas kommer. Gå ham i møte. Det er fantastisk. Den dagen er nærmere enn du tror. Og vi skal lese om det. Men vet du hva? Når i NASA i Amerika de skal sende opp sine romskip, da teller de ned. De begynner på 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og raketten farer, romskipet farer av gårde. Slik vil denne underbare avgang med den himmelske romskip når Jesus kommer igjen. Og henter du meg, og vi som Rutt, vi farer opp i den himmelske verden, i et nu, i et øyeblikk, er vi herfra og dit. De får ikke tid til å blunke. Som lynet går fra himmelbryn til himmelbryn, slik skal mitt komme være, sier Jesus. Og vi skal lese fra Tessalonikerbrevet, det første kapittelet, og lese hva som skjer når Jesus kommer igjen. Og jeg håper du er reda, klar til å gå med ham. Og vi leser fra det fjerde kapittelet i det første Tessalonikerbrev hva der står ifra vers 15. For dette sier vi dere med et ord av Herren. Vi som lever, blir tilbake inntil Herren kommer, skal aldeles ikke komme i forveien for dem som er somnet inn. For Herren selv, Jesus selv, skal komme ned fra himmelen med bydende rop og med overengelens røst og med Guds basun. Og de døde
i Kristus. De skal først oppstå. Gravene tømmes. Hvor er de døde? De er der. Den tredje himmel er full av de som har nådd målet. Endemålet for troen. De er i den himmelske tredje himmel. Jesus, han er i den fjerde himmel. Han sitter over dem. Kongetronen er i den fjerde himmel. Og vet du hva jeg tror for kommer til å skje når Jesus kommer igjen? Han går fra den fjerde himmel ned i den tredje himmel i paradisets himmel. Og tar med seg ut alle de frelste, løste, frigjorte, rutt som har kommet hjem, som er foran oss. Han tar dem med ut på skyen. Halleluja. Det blir spennende. Og hva sier da? Deretter skal vi, og jeg håper jeg er blant de som kan si vi, som lever. Jeg lever i spenningens tid. Deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med dem rykkes opp i skyer, opp i luften, for å møte Herren, og så skal vi for alltid være sammen med Herren. Og så står det trøst da hverandre med disse ord. Er du klar hva som er i gang, ferd med å skje? La oss ikke gro oss ned i jordiske ting bare, men vi må ha øyet vårt festet på Jesus. For vi skal nemlig forlate Moab. Jeg vil ikke være i Moab når det virkelig bryter løs. Og vet du hva? Når vi kommer hjem, skal også bryllupsfesten være der hjemme. Vi skal være i himmelen i cirka 7 år. Halleluja. Mens jorden opplever trengselstid. Og da står det i det 19. kapittelet i åpenbaringsboken, fra vers 7. La oss glede oss, fryde oss, gi ham æren. Hvorfor? For lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede. Og det er han gitt å kle seg i rent, skinnende fint lin, for det finne lin er de helliges rettferdige gjerninger. Og han sier til meg, skriv, salige er de som er innbudt til lammets bryllupsmåltid. Og han sier til meg, dette er Guds sanne ord. Vi har følt Naomi og Ruth, og vi skal ha tak i den tredje kvinnen. Vi må tilbake til grensen mellom Moab og Israel. Avskjedsstunden må vi ha fra Ruth-bok igjen. Orpa står der sammen med Ruth og Naomi. Hun må ta sitt valg. Hva gjør jeg nå? Og Orpa er et bilde som jeg vet på de som er latt tilbake. Det kommer en flokk som er latt tilbake. Orpa er et bilde på dem. Og hun sier i sin avsked i det 14. verset i det første kapittelet. Da brast de igjen i gråt. Orpa kysset sin svigermor og sa henne farvel. Farvel! Men Ruth klynget seg til sin svigermor. Orpa er kommet i en situasjon. Hun tar et valg. Vi må alle ta valg. Og i dag jeg står der mange mennesker på valg. De begynte. Men hvor er det skjedd med dem? Og vi må inn i det som skjer etter Jesus har vært her. Det kommer nemlig en tid da Orpa blir igjen. Og vi må gå til Matteus evangeliet og se hva Jesus selv sier
om det som skal skje. Han sitter der, ser inn i fremtiden, forteller de alt, og ingen har vært så klare som Jesus med endetiden og med fortapelsen. Og han sier der i det 24. kapitlet, og vi skal lese fra det 38. vers. For liksom de dagene før vannflommen åt og drakk, de tok til ekte, de gav til ekte, helt til den dag Noah gikk inn i arken. Og de visste ikke av før vannflommen kom og tok dem alle. Slik skal også være når menneskesønnen kommer. Da skal to menn være ute på marken. Den ene blir tatt med, den andre blir latt tilbake. To kvinner skal male sammen på kvernen. Den ene blir tatt med, den andre latt tilbake. Det står et annet evangelium. To skal ligge i en seng. Den ene tas med, den andre reiser og blir tilbake. Våg derfor, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer. Vi må inn i den dagen det skjer, når Jesus kommer igjen. Det står, men midt på natten lød et rop. Se, brudgommen kommer, gå ham i møte. En plass på jorden er natt, en annen plass er det dag, og noen plasser er det midt i trafikken. Jeg ser for meg en familie. Mann og kone, og små barn, de går til sengs på kvelden. Mannen er frelst, kona er ikke frelst. Barna legger seg inn i sine senger, men midt på natten lyder dette rop. Det skjer noe. Jesus kommer igjen. Og hva skjer? Den ene i sengen er plutselig vekk. Og den andre som ligger på siden merker ingen verdens skapte ting når det skjer. Men når morgenen kommer, når morgenen kommer og sengen er tom, da springer vedkommende ut på badet kanskje og ser hva er det her han er, eller hun er. Og hun springer, der er ingen. Der er, hun springer inn på barnerommene og leter. Alle barnesenger er tomme. Hva har skjedd? Jesus, brudgommen, Boas, har vært her og hentet sin brud. Og det står i den neste kapitlet der, at i det 10. verset, mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen, og de som var rede gikk med ham inn til bryllupsfesten, og døren ble stengt. Jeg ser for meg morgentrafikken. Millioner av biler er på vei til jobb og andre steder. De skal nå sine mål. Plutselig er Jesus i himmelens skyer. Og hva skjer? Der er tusener av frelste sjåfører som sitter med sine ratt, og plutselig er de borte. Biler farer ut for vei og kollisjoner. Den verdens største ulykkesdag skjer. Oppi lufta flyr tusener av fly i alle retninger. I det ene kokpitten sitter det to frelste piloter, og passasjerene sitter bak. Plutselig er de pilotene borte. Flyet er førerløst, og mange seter er tomme bak. Hva har skjedd? Jesus har vært her. Og Orpa er ikke klar. Orpa er blitt tilbake. Hva gjør hun? Hun griper telefonen og ringer til venninner og til andre kontakter og hører
Hvor, hva er skjedd? Hun får intet svar. Ingen melding får tilbakemelding. Det er dødt. Hvorfor? De er ikke her. Rutt er reist. Rutt er hjemme. Orpa sitter tilbake. Hun våger ikke å ta standpunktet og si nei til det som var før. Hun fortsetter tilbake. Hva med dem som er latt tilbake? Vi må snakke om det, for dette som jeg snakker om her, det skjer. Det vil skje. Det er konkret, det jeg forteller nå, vil skje før eller siden i vår tid. Og da, hva vil skje? Alle kirkers murer og skillevegger vil falle bort. Det vil ikke være spørsmål, hører jeg til pinsevennene, eller kjerke, eller misjonskjerke, eller andre. De vil ikke bry seg eller plukke om det, for den dagen de er i nød. Orpa trenger hjelp. Hun søker sile sammensvorene med venner som ikke er klare, som opplever dette, fra dette tragiske. Jeg ble ikke med når Naomi reiste. Og Ruth reiste. Hva vil skje? Alle pengene dine kan du bare hive. Du får ikke bruk for 5 øre. Det er ubrukelige. Det er nemlig kommet inn en person som styrer denne verden, som heter Antikrist. Mannen som begynte som diplomaten, men blir den største djevel og diktator som denne verden har sett. Og der finnes ikke muligheter til å handle uten du får dette merket der, og det merket der. Og den som får det merket er tapt for evig og alltid. Men hva med martyrene? Det har vært millioner som er dødd for Jesus i alle tider. Og dette bladet åpne dører fører statistikk over dette. Og det sier i dag med forfølgelser av kristne, det er 215 millioner mennesker som lider og som er forfulgt for sin tro. De får lov å utfolde den og leve normalt. De er under press av den antikristens ånd. Og vet du hva? Det vil skje noe fantastisk også. Men vet du, martyrene, jeg skal ta det nå, de sier hvert år dør det 100 000 martyrer i verden i dag som må gi sitt liv fordi de tror på Jesus. Det største og verste land, det er ikke det største land, men det er det verste fiende, det er Nord-Korea med sine djevelske styre. Og tenk hva disse mennesker skal møte og stå ansvarlig for en dag når dette skjer. Men disse som er ikke nådd det første himmeltog, vet du hva jeg tror? Gud er så nådig, han setter opp et ekstra tog, et som jeg kaller martyrtoget. Det er det absolutt siste tog som går ut ifra stasjonen på denne jordet. Det er martyrtoget. Og, men hva? Denne billetten må du betale selv. Du må betale med ditt liv. Den som bare, der har nådd at du er frelst, men det koster deg livet den dagen. Men dette toget kommer til å bli overfylt. Millioner av mennesker vil storme inn til dette tog for å bli med. Det siste sjans, siste mulighet ifra Moab og inn i Kanans vidunderlige land, himmelens herlighet og velsignelse. Og vet du hva det står i Johannes åpenbaring i det 6. kapittel? Hva som kommer til å skje. Det står i det 10. verset.
De ropte med høy røst og sa: Herre, du hellige og sannferdige, hvor lenge skal det vare før du holder dom og hevner vårt blod på dem som bor på jorden? Å Gud, da skal dette tallet bli fulgt, og det ble gitt hver av dem en lang hvit kjortel. Og det ble sagt til dem at de skulle slå seg til tåls en liten stund, inntil tallet på deres betjenere og brødre var fulgt, de som skulle bli slått ihjel, liksom de selv. Der er tall Gud har satt. Når det tallet er fulgt, da går siste toget hjem. Halleluja! De er berget. Orpa kom i siste øyeblikket. Hun hopper på. Hun vil være med hjem likevel. Og vi skal se og lese hva som skjer når de kommer hjem. Halleluja! Det står i neste kapittel, i det syvende kapittelet, ifra vers 9. Deretter, når dette er skjedd, og se, og jeg så en stor skare som ingen kunne telle, av alle folkeslag og stammer og folk og tungemål. De sto for tronen og for lammet, kledd i lange hvite kjortler og med palmegrener i sine hender, og de ropte med høy røst og sa: Frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet. Og alle englene sto omkring tronen, og som de eldste, og som de fire livsvesener, og de falt ned for tronen for et ansikt, og tilba Gud og sa: Amen. Velsignelsen, herligheten, visdommen, takken, æren og makten og styrken tilhører vår Gud i all evighet. Amen. Og en av de eldste tok til ordet og sa til meg: Disse som er kledd i de lange hvite kjortler, hvem er de, og hvor er de kommet fra? Jeg sa til ham: Herre, du vet det. Og han sa til meg: Dette er de som kommer ut av den store trengsel, og som tvetter sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Derfor er de på Guds tron og tjener ham dag og natt og hans tempel. Og han som sitter på tronen skal reise sin bolig over dem. De skal ikke hungre mer, heller ikke tørste mer. Solen skal ikke falle på dem, eller noe hete, for lammet som er midt for tronen skal vokte dem og føre dem til livets vannkilder. Og Gud skal tørke bort hver tåre av deres øyne. Tenk, flokken er hjemme. Den skaren som ingen kan telle. Og tallet er fullt. Å, Maranata. Det er den dagen som ligger nærmere enn du og jeg aner. Og du må være klar til det skal skje. Til slutt skal vi lese to vers fra det 15. kapittelet i Åpenbaringen, som forteller hvordan det blir. Fra 15.2. Og jeg så noe som lignet et hav av glass, blandet med ild, og det som hadde seiret over dyret, og dyrets bilde, og over tallet på dyrets navn, så jeg stå ved glasshavet ved Guds harp og hånd. Og de synger, halleluja, Guds tjener Moses sang og lammet sang og sier: Store og underfulle er dine gjerninger, Herregud. Du allmektige, rettferdige og sanne er dine veier. Og ditt og du, folkenes konge. Kongen er kronet. Vi er hjemme i det himmelske og evige. De som var rede, gikk med ham inn til bryllupet, og døren, den ble lukket. Herre,
Vi har vært inne på evighetens grunn. Vi er på valgets time og grensen fra Moab og inn til himmelen. Og du kaller oss til å bli en Omi, en Rutt, som tar beslutet og sier ja. Jeg går, jeg vil nå Kanaans land, jeg vil nå Jerusalem. Og dette er mitt budskap, sier Herren. Jeg kaller og taler direkte til deg for å vekke den første kjærlighet du hadde i ditt hjerte da du møtte meg første gang. Men det er skjedd noe der som gjør det kia menighet. Du er blitt lunken, og du er ikke klar. Derfor kaller jeg deg ut i dette møtet, og jeg ber deg, gjør deg klar. Bli en forvandlet dorpa, så du går med Rutt og Noam inn i det himmelske og herlige. Og dette ligger rett i forkant av din tid. Derfor maner jeg deg gjennom min tjenere dag å vekke deg, så ikke dagen skal komme over deg, og du må si, jeg er latt tilbake. Amen.